Siden jeg på en måte er litt i intervjumodus, så tenkte jeg at jeg skulle si noen ord om hva jeg tenker om å eksponere barn i sosiale medier. Fordi et av argumentene som blir tatt opp, det er at barn kan bli mobba for det som foreldrene da legger ut. Og akkurat det skal jeg helt ærlig innrømme at jeg synes det er et veldig dårlig argument, fordi hvis man går litt i dybden på det, så må man jo på en måte forklare, eller finne en årsak til at det kan skje. Og da tenker jeg at er det egentlig så veldig sannsynlig at mine barn, sine klassekamerater, kommer til å google foreldrene, altså foreldrene til de som går i klassen, for så å finne frem bloggen til de som har en blogg da, og lese tilbake mange år i tid i arkiv for å grave frem noe som de kan bruke mot ungene eller mobbe ungene for. Og det tenker jeg kanskje at mange flere burde tenke igjennom, at denne prosessen fra det vi som foreldre legger ut, hvordan den da skal nå ungene. Og så tenker jeg litt på det at mange sier at barna kan jo lese det selv når de blir store, og om det kommer til å være så kult for de å lese mye personlig om sine egne foreldre da, og sin egen oppvekst. Men da tenker jeg at vi er jo på en måte vokst opp med sosiale medier i stor grad da, i hvert fall folk på min alder, jeg er jo 23 år. Og du kan tenke deg at når vi er så vant til det, hvor vant kommer våre unger til å bli når de blir store? Fordi de vokser jo virkelig opp med det, de vokser opp med Snapchat, Instagram, Facebook og mange andre sånne forskjellige sosiale medier. Så for de så vil jo det være helt vanlig, og de kommer sikkert til å legge ut minst like mye selv. Så jeg føler kanskje at det bør være litt mer fokus på hvordan vi som foreldre snakker om andre da. For jeg tenker det er jo mer sannsynlig at foreldrene til de klassekameratene leser bloggen enn at ungene selv skal finne frem. Så da må man jo kanskje gå litt mer inn på det at det er viktig at vi som voksne ikke sitter og diskuterer det med middagsbordet, på en måte. At ja, så du at hun skrev det og det, og hun virker jo helt tett, og altså, det er jo skjønne tankegangen sikkert. Men det er vel kanskje litt lettere for oss som er unge å se det på den måten, for jeg føler vel kanskje at de som kommenterer det, eller er mest opptatt av dette her med eksponering av barn, at de ofte er eldre. Og jeg skjønner jo på en måte at for de så er det en mye større greie enn det kanskje er for oss, fordi at de har jo ikke det samme forholdet til det som vi har, for de har jo ikke vokst opp med det, for de så er jo det på en måte nytt. Og en annen ting er at jeg må jo ærlig innrømme at jeg ser at veldig mange foreldre deler utrolig mye på Facebook, til og med ting som jeg ikke kunne falt meg med å skrive på en blogg. Men jeg føler kanskje at det blir litt vel mye fokus på akkurat bloggere. Det burde jo være like aktuelt med, altså i forhold til Instagram og Facebook og de kanalene som de fleste voksne nå og er en del av da. Men det blir vel kanskje litt sånn at man har lyst til å ta oss bloggerne litt, fordi mange tror kanskje at man ikke har tenkt så mye gjennom det, men jeg tror de fleste faktisk har tenkt gjennom det, og kanskje dele mitt syn nå da, særlig på det argumentet med at de kan bli mobba. Så jeg håper vel egentlig at det kanskje kan bli litt sånn mindre debatt om det. Jeg skjønner jo at det er viktig å ha den type debatter, men samtidig så vi lever i 2016. Det kommer ikke til å bli noe mindre av sosiale medier, det kommer bare til å bli med. Jeg synes de kunne lagt litt mer fokus på hvordan vi kan lære ungene våre å være trygge på nett, på en måte. Det vil jo være mye mer, eller får mye større konsekvenser for de. De legger ut ting selv som de ikke burde gjort, enn om vi som foreldre gjør det. Fordi at mye av det vi deler er jo ting som vil si at ikke er så farlig. Jeg tror ikke ungen min kom til å lide noe nød fordi at jeg deler for eksempel hva slags klær de har, interiørting, eller bare det å beskrive hverdagen sånn som man er. Det er jo ikke rosenrødt, og jeg tror at bloggere på mange måter bidrar til mindre press, ikke bare mer, fordi det har liksom, jeg føler at mange har fått mye mer fokus på de mindre positive sidene av småbarnsliv og ja, livet generelt. Du har jo selvfølgelig de som fremstiller alt perfekt, og som selvfølgelig bidrar til at mange sitter og kjenner på følelsen av å ikke strekke til eller være god nok. Men igjen så handler det jo, altså, man har jo et ansvar selv for å styre unna det. Hvis du vet at du får sitte hjemme med mye dårlige følelser fordi, eller når du ser forskjellige Instagram-kontoer som bare poster bilder av perfekte hjem og dyre ferieturer og perfekte fjes og kropp og alt dette her, sant? Så er det faktisk sånn at man kan trykke på unfollow eller bare ikke følge i det hele tatt. Og sammen med å lese bloggen her, så blir du så påvirket av det eller provosert eller ditten og datten, så la være å lese. Det er ingen som tvinger deg inn. Og hver gang du går inn på en blogg og legger igjen klikk, så øker du jo bare inntektene, og du øker synlighet og fokus generelt. Så da er du på en måte en del av det selv. Og da er du egentlig noe bedre da. Så nei, jeg vet ikke. Jeg skulle ønske det var litt mer at folk reflekterte litt mer over hvorfor det er dumt å eksponere barn. Altså, hva kan skje, sant? Og ikke minst kanskje veie litt opp om det egentlig er sannsynlig at de tingene man tenker at kan bli dumt for barn senere, om det egentlig er noen sannsynlighet for at det kommer til å bli det. Jeg tenker også på det med at folk sier at det som havner på nett, det blir på nett. Det er vel helt riktig heller, fordi hvis du skriver noe som du angrer på, eller om du senere velger å slette bloggen og innleggene du har skrevet og sånn, så forsvinner det jo faktisk. Med mindre du har noen som er så sykelig opptatt av det at de googler deg langt tilbake i tid og kanskje får frem at noen har tatt printscreen av et innlegg som har blitt slettet eller noe sånt, men igjen, hva er sannsynligheten? Så det er i hvert fall mine tanker om det. Så håper jeg at jeg ikke er alene om å tenke sånn, og så håper jeg at det blir litt mer åpenhet rundt det, og kanskje at folk endrer tankegangen litt. Så ja, det var vel bare det. Bloggere på mange måter bidrar til mindre press.